Bobby Moore, han var stor, ingen tvil om det. Nå skal vi snakke om en annen mann som er i ferd med å legge stadig all til sin vekst. Gareth Bale har fått mye oppmerksomhet om dagen, ikke minst på grunn av hans spesielle frisparkteknikk. Før var dette den råeste måten å ta frispark på. Veldig skrå fart og mye skru på ballen. Så kom denne varianten. Ingen vinkel i tilløpet. Rette skuldre. Null skru på ballen. Ikke alle var like glad for det. Det er en herre ved navn Cristiano Ronaldo. Så der har vi nesten og skrever. Det står barn over hele verden og skrever på grunn av Ronaldo. Det er ikke heldig hverken for fotballen eller menneskeheten, tror jeg. Men de siste årene har denne teknikken blitt vanligere og vanligere. U21-landslaget demonstrerer. Prøv å få den der, da. Så ja. Litt sånn. Hva er det du gjør for noe? Sånn. Og det er hver gang. Jeg prøver å skjønne hva han gjør, men det greier ikke. Jeg prøvde litt forskjellige i sommer, og så fant jeg at ja, faen, det funker faktisk. Gareth Bale har også brukt noen somre på dette. Og det er bare trening som skal til. Sjekk ut 11-årige Markus Bjerklund Donofrio på Hobøl IL. Markus kan det, Bale kan, men hva er hemmeligheten? Han er fra Hobøl, dette. Fantastiske bilder! Ja, helt fantastisk. Nei, altså, du kan jo gå inn på